bounds. Hey yo, Prosjekt Squad. Dette er Prosjekt, det er det her. Så nå i dag går det bare til høydepunkt til Premier League. Recap the match, Bournemouth mot Manchester United. Forrige kamp, det ble 2-2. Var nesten sikre 3 poeng, men igjen så er det uavgjort. Så nå er det bare 3 kampe, 1 kamp. Den her, and the 2 next one, we må vinne, has to win. If they fail in today's game, and the next 2 games, you're out. Det blir ikke noe kjærne Europa-tur. Så, jeg er bored med at vi ser at de kan spille fotball. Og hvis jeg husker, så gikk det bored med å beat Manchester United the last time they meet. It was embarrassing. It's time for revenge. Så, Willy Cavalla får sjansen igjen. Det er jo, jeg synes det er greit da. Han spørte høyt strålende forrige gang. Harry Maguire, Wan-Bissaka og Dalot. Og så Kassi, Miro Maino, Garnacho, Rashford Fernandes og Rasmus Højlund. Bad news, Anthony og McTominay er ute med skade. Så det blir jo litt tynn i hvert fall. Vi har jo Amrabat og Forsson og Eriksen og de andre lagene som er på benken. Hopefully, there should be enough players to help Manchester United and kick Bournemouth's ass. Og hvis de klarer det, og vinner 2-0, det vil være helt super å ta 3 poeng hjem til Old Trafford. Er vi klar, folkens? Da er tid for Premier League. Manchester United mot Bournemouth. Som jeg sier, Bournemouth mot Manchester United. Here we go. Vitality Stadium. Kom an, Manchester United. Nå kjører vi på fra første stund. Det er cool fireworks. Nå er vi gang igjen. Ja, det er sløvt av Manchester United. Garnacho, what the fuck was that? Oh, nei! God damn it, Garnacho, you idiot! You fucking... bloody brat! Man kan ikke miste ballet rett i bånden like that. Embarrassing. Every time we prøver å gå over contact, lose the ball to fucking Bournemouth, and somehow Bournemouth tar det 1-0. Flott moment. Kom an, Manchester United. Ikke la Bournemouth gå inn på dere. Keep calm and concentrate. Work against the team. Snakke sammen. Manchester United. Kom an. Legg inn! Yes! Bruno Fernandes! Nydelig! Og det er bra at Garnacho har gjort godt igjen. Og så Fernandes klinkefallende rett i mål. Who's in the cover? Dalot! What the hell are you doing? Dalot! Det er jo et umarkert! Når det er klimet, dribler forbi og skår det mål. Åh, herregud. Stor sjanse, Bormann, men herlig bra ledning av Onana. Onana, what's my name? Here comes Red Devils. Åh, sør i tverlinger! Tanken er god, Bruno. Tanken er god. Kom an, Manchester United. Hei! Straffespark. Få se. Ja, da klarer jo Hans da Maino skulle gå på skudd. Så traffer Bournemouth armen. Helt klar straffe. Kom an, Bruno.
Finn fram the magic form. Finn fram magiske skoa. En klinke ball rett i mål nå. Yes! We're back in business, motherfucker! Åh, oh, nei. Oh, come on, that's bullshit! Oh, no! Er det stoffet? That's bullshit! Det er jo ikke stoffet! Og bare meg, Bono spiller løpet rett til Willy Kavala. Klar frispark! Det er givar. To klossmajor, Garnacho og Dalo. What the fuck are these two doing? I see that they play better, but now that they're playing rubbish. Thanks to these two knucklehead. Den er jo gjort. Nå er det to sjanse bubble igjen. If they cannot win these two games, it's over. But I will stick with Manchester United. I will support Manchester United, even though, yes, we're probably going to be out of the top 5 billet til Europa. But we still support Manchester United. And next season, da skal vi prøve å få til med gode marginer. Hvorfor de prøver å forsterke laget? Ja, så har jeg sett at det er mest at de prøver å lete mulige manager. I'm not sure who that is. It's going to probably take a while for Sir Lacliffe and much not press conference out if they found the correct manager. If Erik Ten Hag stays, he should be able to get help from board of directors, so hopefully they have a very good plan in the next season. So I'm sure that they will be back on track. Det er litt det der første gang, men vi kom litt bedre når vi utlignet til 1-1. Og det var jo nesten at Bruno Fernandes skårte det der målet, det traff det tverligere. Hadde det gått inn, så hadde vi vunnet 3-2. Så er Bruno som styrte best. Så, unfortunately, Garnacho og Dalot, det er man kanskje de to bør drop out, hopefully, at de to, de som er på benken, kan komme inn og steppe inn for Dalot og Garnacho, sånn at de to må finne en måte hvordan de kan komme tilbake med en topp form. If they play well, da må de være 100% full fokus og skjerpings. If not, that would be bad news på denne Manchester United. Men don't worry. Sooner or later, Manchester United will one day will be in top 4. And hopefully in the next title race in the next season. Så tilbake til tegnbordet, Ten Hag. Well, hope you liked the video, ladies and gentlemen. Like, comment, and subscribe. Dette er prosjektet jeg sier. Ses neste gang, neste video. Det klapp litt, men at least we didn't lose. Uavhørt er i hvert fall mye bedre tall. Bye!